Da er vi i gang. Tema for dagen, det er hvordan lære digital markedsføring i 2020. Men først bare repetere det vi har som ambisjon dette semesteret her. Det er at vi skal gjøre studentene meget attraktive på arbeidsmarkedet. Hvordan vet vi at vi gjør det? Da betyr det at 40% av de studentene som kommer i alle forelesningene får relevant jobbtilbud i løpet av semesteret. Minst 50 studenter har vært med på å lansere en god nettbutikk. Studentene har publisert minst 50 kvalitetsinnlegg i løpet av semesteret. Og 50 studenter har suverene LinkedIn-profiler i løpet av semesteret. Så da vet dere hva som forventes. Hører dere meg greit, eller? Ja. Ja, så bra. Først så er det noen som har skrevet. Line Svensen. Hun har skrevet en oppsummering fra gårsdagen. Veldig bra innlegg. Godt strukturert og morsomt. Så takk for det. Det ligger lenker på... Hvis dere lurer på hva folk har skrevet, så kan dere gå til digg2100.no. Og så skal alle innleggene, i hvert fall fra de vi har fått klart å indeksere, skal strømme inn her automatisk. Så en annen som har skrevet, det er Fredrik Rørstad. Det var også et bra innlegg, og det er gøy å se hvordan folk oppfatter og lærer og sitter igjen med ulike ting. En liten shoutout til Malin Pedersen, Ingrid Bjørnsmoen, Ness, Talia Gellerstedt, Marte Granlund og Nima og Vilde. Dere vet hvorfor. Så et spørsmål til, dere må sitte med mobiltelefonen fremme. Hva husker du fra forrige forelesning? Da går dere til menti.com, 1498-77. Og svar gjerne uten å se på hva alle andre svarer. Vente på svar fra 46 stykker. Er det noen som fortsatt venter? Gå til menti.com og bruk 1498-77. Og nå kom Fredrik Rørstein, og du gikk glipp av at jeg viste frem blogginnlegget ditt. Even, kan du bare trykke godkjenn når det kommer folk inn nå? Det kommer en del forsinka. Ja. Da tror jeg vi går videre. Det ser ut som hovedpoenget fra forrige forelesning, det har kommet ganske greit igjennom. Har du forberedt deg til dagens forelesning?
Så bra. Det en god idé å forberede seg. Og på neste slide så kommer det et spørsmål som sjekker det. Og vi videre. Har du lyttet til markedsføringspodden? Bra. Også hvis det noen som har noen spørsmål før vi setter skikkelig i gang, som det spørsmål da som skriv det inn, så skal jeg prøve å svare på det. Jeg skal ikke svare på alt for mange spørsmål, men... Venter i cirka 2 minutter, og så kjører jeg på videre. Skal blogginnlegg legges inn i regnearket på Google? Det tror jeg en god idé, men det må kanskje en studentassistent svare på. Det må i hvert fall koordineres litt. Så jeg, hvis noen skal ha tilbakemelding fra meg, så liker jeg å få henvendelser på LinkedIn. Fordi da har jeg track på det når dere ferdig på skolen nå. Så at hvis en arbeidsgiver spør om jeg vil være, eller om en student, så kan jeg gå inn på LinkedIn og så ser jeg om jeg har hatt noen samtale med den personen. Legger du alltid ut på forhånd hva vi skal lese på, forberede oss til forelesning? Ikke alltid. Det lurt å være nysgjerrig. Men jeg legger ut noe. Prøver ikke å overøse Facebook-gruppen med spørsmål og kommentarer. Hva forventes når vi skal lage vekstplan? Det noe som dere må finne ut av selv. Og det kommer til å bli svaret mitt på veldig mange spørsmål. Finn ut av det selv. Og det det mange som blir frustrert over. Og så etter semesteret, eller når de har jobbet et par år, så kommer de tilbake og sier at nå skjønner jeg hvorfor. Så finn ut av ting på egen hånd. Det det enkle svaret. Skal alle teammedlemmene skrive blogginnlegg hver uke eller ett per gruppe? Det et spørsmål som Anders egentlig må svare på. Jeg anbefaler at folk skriver individuelt. Kan gjerne snakke sammen og diskutere masse og planlegge, men det å skrive og det å formulere en idé, det noe som man burde øve på. Både på egen hånd, men også i gruppe. Så for min del så det litt hipp som happ. Men det noen krav som Anders må svare på. Jeg finner ikke videoopptak fra gårsdagens forelesning. Det ligger, jeg publiserte det på en YouTube-link, så det ligger i Facebook-gruppa. Jeg tror Anders skulle publisere det i Canvas også. Jeg har en ikke så veldig fin dag. Jeg har sovet ganske lite på grunn av små barn, men jeg hadde en fin dag i går. Hvor skal vi legge inn linken til blogginnleggene vi poster fremover? Hvis du veldig fornøyd med blogginnlegget ditt, så anbefaler jeg deg å dele det på LinkedIn. Tagge det med Dig2103 og kanskje enten mitt navn eller Anders sitt navn, eller noen andre du nevner i forelesningen. Og så anbefaler jeg alle som i den klassen her til å hjelpe hverandre og gi tilbakemelding og kommentere og dele og lære litt sammen. Må vi opprette en nettside innen fredag allerede med tanke på hva vi må legge inn ved ura? Det går an å endre på det senere. Det lurt å ha funnet et team
fordi alle skal rapportere på fredag. Og da kan man gjerne skrive at vi har ikke bestemt navn på teamet enda, og vi har ikke bestemt URL, men det lurt å komme inn i rytmen med å rapportere. Da har jeg svart på alle spørsmål, da går jeg videre. Skal vi rapportere gruppevis? Ja. Så det fint hvis dere velger en gruppeleder, og at den personen rapporterer. Men hvis gruppelederen utilgjengelig, så regner jeg med at noen andre i gruppen rapporterer. Da går jeg videre. Nå skal vi ta en liten breakout-sesjon. Det jeg kommer til å gjøre da, at jeg kommer til å plassere dere i grupper på 5. Og så regner jeg med at alle som med nå deltar. Og når det gruppe på 5, så det mye lettere å diskutere. Etter hvert så kommer vi til å sørge for at breakout-sesjoner foregår i teamene. Men da må vi vite hvem som på teamene, og så må vi laste opp det i Zoom. Så når dere har den diskusjonen, hvis vi kjører 10 minutter, så må dere notere, og så kommer vi til å spørre om 3 stikkord etter at som dere legger inn da i den mentin. Så nå pauser jeg share, og så deler jeg dere opp i grupper. Og så skal dere svare på spørsmålet hvordan dere lærer nye ting, så da skal dere ha en diskusjon. Så nå må jeg bare bruke litt tid på å sette opp breakout room. Da kjører vi ut i breakout room, og Even og Eivind som gjester i dag, dere kan da bare stikke innom ulike breakout rooms, og det gjør det samme jeg. Da skal vi si, bare pass på at det er mulig at jeg har tatt feil tidsramme, da vil jeg bare gjøre det om igjen. Skal vi se. Det blir 10 minutter, da lukkes breakout roomene etter 10 minutter, og da får dere bare diskutere. Lykke til! Alle tilbake? Hallo? Yes. Kan jeg ikke svare for alle, men jeg så bra. Da går dere til menti.com, og så skriver dere ned bare noen stikkord på hvordan dere lærer. Vi ser hva som dukker opp. Da har vi fått inn ganske mange. Da ser dere litt forskjellige ting her, men praktisk læring, det jo det som hoved,
metoden I dette kurset her I hvert fall, I den delen her. Da går vi videre. Agendaen I dag, det at først så skal jeg snakke litt om det store bildet, og noe som heter Web Marketing Matrix. Og så skal jeg gå igjennom hvordan jeg lærer, og så får vi besøk av markedsføringspodden, og det jo Even og Eivind, som skal snakke en del om podcast og e-postmarkedsføring, og så hvordan de lærer. Før vi kommer I gang, eller det store bildet, jeg vet ikke om noen har hørt om Apollo 13. Det var jo, det jo en film som ganske gammel nå, men det var, den korte historien at det noen astronauter som skal ut I verdensrommet, og så reiser de ut, og så skjer det en eksplosjon ombord, og så handler historien om hvordan de kommer tilbake, og hvordan de løser problemer, og I hvilken rekkefølge de løser problemer. Dere kan søke opp den historien på Google etterpå. Men poenget hvordan man, hvor viktig det å se det store bildet. Og da, under Apollo 13-ferden, så hadde de et control room i Texas, I Houston, hvor de satt og fulgte dette her. Og når eksplosjonen skjedde, så begynte alle å måtte finne ut hva det de gjør nå. Og da... Oi, sånn, det litt trykkfeil her. Men da var det liksom tre ting som de fant ut at var ganske viktig, men så måtte de finne ut hva det som var det viktigste. Og da vil jeg at dere skal bare gjette hva som var det viktigste. Så dere går inn på Menti. Hva var det viktigste problemet å løse? Og da kommer jo egentlig opp den kommentaren om at ok, når det viktig å løse hvilket problem? Og I hvilken rekkefølge skal man løse det? Og det som skjedde da var at han som var sjef for kontrollsenteret, han gikk opp på tavla, og så tegnet han dette bildet. Og det et eksempel på det store bildet. Når du har en måne, eller når du skal ut I rommet, så det jo mange detaljer og veldig mye som må tenkes på. Men noe av det aller viktigste at alle som I det kontrollrommet forstår det store bildet. Og da gikk han opp på tavla inne I kontrollrommet og tegnet opp jordkloden, månen og så reisen. Og det som viste seg da at når alle forstod det store bildet, så var det lettere å ta riktig beslutning. Og det riktige svaret her at romskipet var på feil kurs, og hvis ikke de justerte på romskipets kurs først, så hadde de ikke noe å si om luftfiltret fungerte. Fordi da ville de aldri rekke tilbake til jorda. Så det første de måtte gjøre var å justere på romskipets kurs og sørge for at de var på vei I riktig retning. Og så fiksa de luftfiltret, og først da kunne de begynne å tenke på en god landing. Så det som hovedideen her, det at før man begynner å gjøre noe, så må man først sakte ned farten litt, og så må man samle inn informasjon og prioritere. Hvis ikke man gjør det, så ender man opp med å kaste bort masse tid på feil problem. Hvis dere har lyst til å lære mer om det, så det en bok som heter GV Sprint Book. Så google det, så finner dere mer informasjon om det. Og det det jeg skal snakke litt mer om nå, det store bildet, sett I sammenhengen av digital markedsføring. Hvis jeg finner... Sånn. Da ser dere... Denne. Ser dere skjermen nå? Hvordan lærer jeg nye ting? Ja. Ja. Mitt sånn ordtak innen når jeg jobber, det å velge en retning og implementere som et helvete. Og det min definisjon på strategi, og jeg har stjålet den fra noen andre. Og hvis noen andre har lyst til å finne ut hvem jeg har stjålet den fra, så kan man begynne å google litt. Det derfor jeg har puttet to stjerner. Men det betyr at man trenger ikke alle detaljene før man begynner. Men man må vite retningen. Man må vite hvor man har lyst til å gå.
Og så vil alt endre seg underveis. Og bildet her tatt fra Maldivene, hvor vi ute på en båt, og så tenker vi at målet å komme til stranden. Det mange måter å komme til stranden, men det viktigste å begynne å bevege seg i den retningen. Og så kommer alt til å endre seg underveis. Det store bildet innenfor digital markedsføring og e-handel, det butikk. Og det ikke så veldig ulikt fra denne Narve, eller denne kiosken, som var Norges første kiosk. Det at du må ha riktige produkter, du må tiltrekke deg kunder, du må få dem til å handle. Så Norges eldste kiosk ligger på Karl Johan. Det en god lokasjon der folk det riktige produkter, produktene presentert på en god måte, det trygt å handle. Når det gjelder netthandel, så også det å god lokasjon, det jo å være der hvor folk og hvis man sitter på trikken i dag, så ser man at folk sitter jo på mobilen i dag. Så det å være på riktig sted, det da må man være på internett. Og folk bruker Google, folk på sosiale medier, folk sjekker e-post. Presentasjonen henger. Hva sa du? Presentasjonen på Menti. Ok, da må jeg... Ennå. Og da har den hengt litt. Vi ser om den kommer opp nå. Den oppe nå? Ja. Ja. Sifre, det bra dere sifra. Og så det noen som chatter, ja. Ja, topp. Da skal jeg ha chatten. Jeg har gjort noen endringer i Zoom, så det litt annerledes enn... Jeg har lært meg litt mer om Zoom. Så på nett så jo dette med at produkten presentert på en god måte. Det tekst, bilder, video, anbefalinger og så videre. Så det store bildet innenfor digital markedsføring, det dette bildet her. Du har et nettsted, og så kan man diskutere om folk trenger et nettsted, om alt skjer på Facebook eller Instagram, eller, men man trenger en eller annen lokasjon som man ønsker at folk skal komme til, og da må man få skaffe oppmerksomhet, og så må man sørge for at butikken lagt opp på en god måte, så at folk forstår hva de kan gjøre her, hvorfor de skal gjøre det her, og hvordan de gjør det. Det må være enkelt. Så man tiltrekker besøk, og så inn til nettsiden, og så sørger man for at kundene kommer i mål. Da jeg begynte å jobbe for mange, mange år siden, så var jeg den første ansatte i et lite flyselskap som nå sannsynligvis går konkurs. Men i 2003 så hadde Norwegian en markedsdirektør som het Carl Sørmer, som skal komme på besøk senere i semesteret. Han var grunnen til at Norwegian gikk fra å være et bittelite flyselskap til å bli kjent over hele Norge fra en fredag til en lørdag. Det skal han sikkert fortelle litt mer om. Men da jeg begynte i Norwegian, så trodde jeg at jeg skulle komme til en ferdig organisasjon, men så viste det at jeg var den første ansatte som jobbet med nett i Norwegian. Og da var markedsdirektør Carl Sørmer, han kom og sa til meg at dette her det du skal jobbe med. Du skal jobbe med tre ting. Du skal sørge for at vi får flere besøk på norwegian.no. Du skal sørge for at de kundene kan klare å handle. Og så når vi har kommet litt lenger på veien, så skal du sørge for at disse kundene handler mer og mer og mer. Så den øverste delen av denne skjermen var det Carl, der hvor det så punkt 1, 2 og 3, og så måtte jeg finne ut av resten selv. Og da har jeg over de siste par årene, eller de siste 10 årene, så har jeg laget en à la carte-meny om hva man kan gjøre for å få tak i mer besøk, for å få tak i flere kunder, og for å øke verdien av hver kunde. Og webanalyse, det går på tvers av alle disse hovedaktivitetene. Så dette her for meg, så var dette her det store bildet. Og at alt var kaotisk, og at jeg endte opp... Det Carl sa til meg var at du skal bare jobbe med én, og det å få flere besøk til nettsiden. Og så skal vi ansette et par personer som skal jobbe med å få flere kunder, og så skal vi ansette noen CRM-ansvarlige og noen personer som skal jobbe med tre. Men din fokus... Din sånn justere retning på Apollo 13, det å få flere besøk. Og jeg kunne veldig mye om e-postmarkedsføring, og det visste Carl at var en av de mest effektive måtene å få
nye kunder. Så det var det jeg satte I gang med. Og så viste det seg senere at det var jo ikke noen som kom og skulle jobbe med de andre tingene. Så jeg måtte jo holde på med dette her I 2 år på egen hånd. Så dette det store bildet. Denne her kan dere søke opp, Web Marketing Matrix. Den ligger ute på nett ganske mange steder. Når dere har fått en oversikt over alt det dere kan gjøre, så det viktig å prioritere. Og da har jeg stjålet noe fra Even, som har stjålet noe fra noen andre, som stjålet fra en konsulentrapport fra IBM for lenge siden. Dette her en prioriteringsmatrise. Og på Y-aksen så har du impact. Det liksom verdien av det man gjør. Og på X-aksen så har man hvor komplekst det eller hvor vanskelig det. Og da det om å gjøre å satse på de aktivitetene som ligger oppe til venstre I denne matrisen. Quick wins, det ting som enkelt å gjøre og som har høy verdi. Og så det om å gjøre å unngå de tingene som vanskelige og har lav verdi. Nå skal jeg gå gjennom hvordan jeg lærer I praksis. Så vi litt på overtid, men etter at jeg ferdig med dette her, så tar vi en liten pause på 10 minutter. Så jeg regner med at dette her tar cirka 15 minutter. Hvordan jeg lærer I praksis? Nå har jo dere diskutert dette her, men jeg pleier å dele opp I research, deling, diskutere, praksis, skrive og øve. Og så skal jeg vise dere et praktisk eksempel på hvordan jeg lærte meg OKR. Fordi det noe som antageligvis det viktigste jeg har lært de siste 2-3 årene. Men så den læringen jeg har hatt, den har jeg samlet i et blogginnlegg. Som hvis dere søker etter OKR, så dukker det opp en ganske sånn omfattende artikkel som under utvikling. For det noe som også viktig å vite at... bare vite om jeg recorder her. Ja. The recorder, det står Rick. Ok, hvor det står? Oppe I hjørnet, prøv å lengst oppe I hjørnet. Ja. Venstre siden. Ok, det står fortsatt. For jeg ser ikke det. Ja, Men, ja det gjør det. Så bra. Så jeg har samlet alt det jeg har lært og hvordan jeg har lært eller hva jeg har lært I dette her blogginnlegget, men jeg har ikke beskrevet prosessen som jeg gikk gjennom da jeg lærte dette her. Det det jeg skal gå gjennom nå. Så det første måten jeg lærer på at jeg leser en del. Så jeg husker ikke hvilken dato jeg leste dette her innlegget her I New York Times. Dette var en artikkel. Det var et intervju med gründeren I Zynga, som I 2010 var et av de raskest voksende selskapene I verden. Det var de som lagde disse her Facebook-spillene. Og da ble han, gründeren der, spurt, hva uvanlig I måten du styrer selskapet ditt på? Og da nevner han OKR, og en kar som heter John Doerr på det tidspunktet. Når jeg leste den artiklen, så visste jeg ikke hvem dette her var. Men da begynte jeg å bli nysgjerrig, og det første jeg gjorde var å begynne å google. Så da googlet jeg, fant noen artikler. Denne her presentasjonen skal jeg dele, og det ligger lenker til alt det som jeg gjorde. Og så googlet jeg enda mer, og jeg googlet, og når man googler, så kommer det opp noe sånn, hvis man skriver inn OKR I søkefeltet, så kommer det opp en hel haug med forslag til hva andre har søkt etter, når de også har søkt etter OKR. Så da det om å gjøre, og jeg pleier å gå inn på de 3 første søkeresultatene, og jeg pleier å søke på norsk og engelsk, og det jeg fant ut var at på dette tidspunktet da jeg begynte å lære det, så var det en nettavisenartikkel om dette her, og det var stort sett ingen I Norge som jobbet, eller som hadde skrevet eller delt noe om dette temaet. Så da tenkte jeg, ok, det kult. Da kan jeg være en av de første I Norge som I hvert fall lærer masse om det, og dele masse om det. Og så begynte jeg å søke på YouTube. Og dette her jo etterkonstruert, så her dukker jo opp en video som jeg har embeddet I mitt blogginnlegg. Men YouTube jo et sted hvor du kan stort sett lære det aller meste. Trenger egentlig ikke å gå på skolen, for YouTube har så mye bra informasjon.
men det jo også nyttig å gå på skolen, for da blir for de færreste har nok disiplin til å lære på egen hånd. Så jeg brukte YouTube, søkte masse. Og så en annen ting som jeg brukte var noe som heter SlideShare. Det jeg nå kjøpte opp av LinkedIn. SlideShare inneholder masse presentasjoner. Så hvis man skal holde en presentasjon, så er det veldig greit å gå inn der og låne og bruke og finne ut av hvordan folk er det, hvordan er det folk presenterer dette her. En annen tjeneste som jeg bruker, det noe som heter Quora. Der er det folk som stiller spørsmål, og så er det ulike folk som svarer. Går man inn der, så får man, og det mange veldig kjente personer som svarer der. De tjener ikke penger på å svare, de gjør det bare fordi de synes det gøy å dele. Og det et kjennetegn på mange av de dyktigste menneskene i verden, at de gjør ikke nødvendigvis ting for penger alltid. De tjener antageligvis ganske mye fra før, men så gjør de sånne ting som å oppdatere Quora, svare på spørsmål, oppdatere Wikipedia og så videre. Så Quora er en nyttig ressurs. LinkedIn, det å lære seg å søke på LinkedIn. Man kan søke etter personer, men hvis man velger content, så får man da personer som har skrevet om OKR. Og da kan man knytte kontakt med de, lese hva de har skrevet, og så videre. Så begynte jeg å se etter bøker. Og da fant jeg gjennom YouTube, så fant jeg en TED-video av han John Doerr. Og så fant jeg en bok som heter Radical Focus, av en som heter Christina Woodke. Og det var den boken som jeg har lest kanskje tre bøker om OKR, men Radical Focus var den boken jeg fikk mest ut av, fordi den var veldig konkret. Et annet tips, det Blinkist. Det en samlingstjeneste hvor du får oppsummering av bøker. Så der er det, der tar de og går gjennom alle, det mest fagbøker og businessbøker, men der kan du få korte sammendrag av bøker. Og det jeg bruker det til er å finne ut hvilken bok er det jeg skal lese mest av, eller hele boken av. Så da kan jeg høre på masse sammendrag av ulike bøker, og så leser jeg litt reviews av de ulike bøkene før jeg finner ut hva jeg skal bruke tiden min på. Podcaster, det også en ganske nyttig sak. Da går du og søker etter bare OKR og podcast, og så får du opp ulike podcaster. Du kan også søke på Spotify og på Apple Podcast, eller andre tjenester som syndikerer podcaster. TED-video, der får du jo korte presentasjoner, og der får du gjerne det store bildet. Så at der får du gjerne oversiktsbildet. Så hvis du skal tipse sjefen din om noe, så er TED, det jo et tegn på at det høy kvalitet. Så det en god idé å se litt på TED. Det jeg gjorde etter at jeg hadde gjort masse research, var at jeg prøvde å finne ut hva er det som jeg kan lage som interessant for flere personer. Og det jeg fant ut av var at den presentasjonen som John Doerr holdt for de 30 første Google-ansatte, den var ikke veldig tilgjengelig på nett. Så det jeg gjorde var at jeg gjenskapte den presentasjonen basert på en 3 timer lang YouTube-video fra internt i Google, og boken hans, og et par andre steder. Og så gjenskapte jeg den presentasjonen, og så la jeg ut et LinkedIn-innlegg, hvor jeg skrev last ned presentasjonen fra 1999 som tok Google fra 30 til 90 000 ansatte. Så la jeg ut den på LinkedIn, og så fikk jeg ganske mye respons. Og den artiklen og den presentasjonen, jeg gjorde også sånn at man måtte legge igjen e-postadressen sin for å få tilsendt presentasjonen. Og da kom jeg plutselig i kontakt med alle i Norge, eller i hvert fall de aller fleste i Norge, som har lært og brukt OKR i bedriften sin. Og tilfeldigvis da fant jeg ut at noen av de bedriftene som gjør det best i Norge, de bruker OKR aktivt. Så finn.no, de bruker OKR, kolial.no, de bruker OKR, og man kan diskutere om det lønnsomhet, eller kolial, de taper jo penger, men de gjør jo veldig mye riktig.
Så så det att se på, dere kan ju lastne den presentationen dere också. Men när jag kom I kontakt med alla dessa människorna så lärde jag ju massa. Jag blev också kontaktad av han som var chef för innovation I Norwegian som då jobbat I Finn tidigare och jag fick också höra liksom hurdan Schibsted hade försökt att introducera OKR men inte helt lyckats med det. Och så fick jag höra att finn.no de hade tillpassat det till sin egen variant och där brukar de det väldigt aktivt. Så hvis någon av er ska på jobbintervju I Finn så kan det vara en god idé att lära sig väldigt mycket om OKR och fallgruppen och fördelarna med att bruka OKR. Den artikeln har blivit sett ganska många gånger och så började jag samla all den kunskapen och så skrev jag ett blogginlägg. Och så inviterade jag också alla de som hade lastat ner denna presentationen till ett seminar på Ullevål stadion. Och det jag gjorde då var att jag tog kontakt med någon av de som hade delt da sin kunskap om OKR och så sa jag bara har dere lust att komma och dela det dere har lärt om OKR. Och så började jag det små. Jag egentligen så gjorde jag det här för min egen del att jag skulle bara samla 5-6 personer som kunde sinnssykt mycket om OKR. Och så visade det att många av de var intresserade att lära mer och dela. Och så samlade vi då till ett seminar på Ullevål stadion och det kom ganska många människor. Så skrev jag en artikel eller jag introducerade det I klassrummet I fjor och det tror jag var väldigt dåligt förberett för jag kunde ju nästan inte något om OKR. Men vi introducerade det I klassen I fjor och det var det kuleste som jag upplevde I klassen I fjor att OKR bidrog till att folk slutade att tänka på karaktärer och heller försökte att tänka ut vad är det vi klarar på detta semester? Hur långt, hur gøy kan vi ha det och hur mycket klarar vi att lära? Hur mycket klarar vi att uträtta I löpet av någon korta uker? Så brukte jag också detta här på en ledersamling för Apotek 1. Då presenterade jag styrningssättet OKR. Och så har jag också snackat en del med folk och Carl Størmer, han var väldigt nysgjerrig på OKR. Han syns att det var dumt att inte han kunde nå om OKR från för fördi då hade han antagligen brukt detta här I de bedrifter han har varit med att starta. Så när jag hade gjort det så började jag se på hur jag kunde optimalisera. Nu dyker inte min artikel upp överst I Google längre och jag är lite irriterad över det. Så hvis alla dere som skriver om OKR kan linka till mitt inlägg så tror jag kommer över disse sprint.no-folka. Men hvis dere ser under det sökresultatet så står det vad står OKR för? Vad är anbefalt OKR-böcker? Hur kan jag lära mer om OKR och vem brukar OKR? Det är ting vi kommer att gå igenom. Hur är det man får upp de fälten I Google? Och det är ju sökmotoroptimalisering. Andra ting måten jag lär på det är att jag håller gärna föreläsningar om teman jag inte kan nå om. Gärna samman med andra för man lär väldigt mycket vid att lära bort. Och det att förklara ting på en enkel måte det kräver att man kan mycket om det. Och det att drita sig ut lite det är fullt lovligt. Så det att hålla föredrag om teman det är också ganska nyttigt. Det tippar jag även ska snacka lite om då han efter 2-3 veckor I digg plötsligt blev inviterad till hålla föredrag och hur mycket pengar han tjänte på det. Och så diskutera på kontoret. Nu är jag så heldig att jag har kollegor som är väldigt nyfikna och intresserade att lära så jag syns det är jättespännande att diskutera med folk jag jobbar med. Och så det att testa ut ting I liten skala. Det är också en ganska god idé så när vi introducerade OKR I Nevo så gjorde vi det bara till de mest intresserade och nyfikna först och så efter vart så rullade vi det ut I sällskapet. Och så har jag testat ut programvara och det sista jag plejer göra det är att dokumentera processen och det är det jag har gjort nu på disse 15 minuterna. Då har jag gått igenom lite hur jag lär och då tror jag vi tar en liten paus. Vi tar 10 minuter paus så vi börjar I en kvart över. Så ska jag lägga in en slide till hvor man kan lägga in spørsmål I Menti. Så det ska jag göra nu. Då tar vi paus I 10 minuter. Recording. Och så tänkte jag bara ta en ting som är lite viktig till när vi ska börja rapportera.
så att alla förstår det. Och det första rapportering är ju I morgon. Och jag anbefaler ju alla att ha kommit samman I team på 3 och 3. Och ha funnit ett teamnamn I vart fall. Men det är inte påkrävt att göra det denna fredag. Det går an att vänta till nästa fredag, men det är smart att börja denna fredagen. Det som kommer att ske är att det kommer att komma en melding I Basecamp hvor det står uke 17-2020, team OKR svar påkrevd. Og da skal dere legge inn nøyaktig I det samme formatet som det jeg har laget I eksempelet her. Det skal være akkurat samme tekstfont, det skal være på, det skal stå KR1 I uthevede skrift, og det skal stå en key result her. Og så skal det stå et spørsmål eller kommentarer eller hvis dere har noen. Og så skal dere, så kommer det, når noen andre nye rapporterer, så kommer det under her. Og så kommer det, og så det mulig å slå av varslinger. For det kommer til å frustrere en del av det, at det kommer en del sånn e-postvarslinger. Og da går det an å trykke unsubscribe på, når dere har lagt inn, og dere får en sånn e-postmelding, så kan dere trykke unsubscribe, da betyr det at dere får ikke varslinger, men dere kan gå inn her og se alt som legges inn. Det tydelig hva man skal gjøre? Ja. Ja. Og dere kan også se at det jo bare å se på hva de andre skriver. Og hvis dere ikke har noen key results klare enda, så skriver dere det. Har ikke det klart? Ok. Da fortsetter vi. Skal vi se om det kommet noen spørsmål. Ser dere den, ja? Det lov å endre sine OKR-mål underveis? Der det forskjellige anbefalinger, men når vi holder på med skolen, så det jo greit å gjøre feil. Så det lov å endre underveis. Og det skjedde også I fjor, fordi når man begynner å se hva medstudenter og andre team har som mål, så blir man litt sånn, hvis man har satt for lave mål, eller for kjedelige objectives, så kan det hende at man kan skrive noe mer spennende, og kanskje sikte litt høyere. Så det lov å endre, men det ikke lurt å endre veldig ofte. For det jo viktig, det litt sånn som måneeksempelet. Hvis man endrer på hva man skal gjøre hele veien, så blir det ikke fokus. Må man være et team på 3 stykker? Jeg anbefaler team på 3. Men, og jeg litt usikker på om det jeg tror det greit med 2, men sjekk med Anders. For jeg vet ikke hva skolen har som formelle regler. Men små team jo de som jobber for utrettet mest. Når fristen for å sette opp nettsiden? Det vet jeg ikke helt. Det vel de som setter opp, de første som satte opp nettbutikk I verden, de gjorde, eller mange av de som tidlig ute, de gjør det jo ofte best. Så, men det viktig at nettsiden klar til lansering. Teamnavn. Kall det hva dere vil. Kall det noe som gjør at dere føler at dere har et felles mål. Kall det nettbutikknavnet. Det må man være 3 på gruppe. Det lurt å være 3. Må vi være på nivå med Brisen for eksempel for å få toppkarakter? Det jo... Det med salg, det tror jeg ikke... Man må jo fokusere litt på salg. Det jo mye gøyere å ha salg, men Brisen, de setter jo listen litt. Det var mange andre som gjorde det veldig bra. Men Brisen, de fikk toppkarakter. Og de gjorde ikke alle delene like bra. Men de... Ja, dere så jo hva de hadde klart. Så det å fortelle en historie, og det å... Jeg tror det viktigste at man ikke tenker på hva det minste man kan gjøre, men... Tenk heller, hva det man klarer å utrette? Det veldig tilfredsstillende å se, hva det man klarer å oppnå på en måned eller 2? Da skal jeg introdusere Even og Eivind. De skal snakke litt om hvordan de lærer. De skal snakke litt om e-postmarkedsføring og litt om podcast. Og så skal vi også gjøre en praktisk øvelse. Even og Eivind, de gikk I DIGG I 2016, tror jeg det var.
Og det som gøy med Even var at han skrev et blogginnlegg om delingsøkonomi. Publiserte det. Og så gikk det en uke eller noe sånt nå. Og så plutselig var det noen som kontaktet han fra et fagforbund eller noe sånt nå, som spurte om han ville holde foredrag om delingsøkonomi på et seminar med ganske mange deltakere. Og Even sa da at det er kanskje bedre hvis Arne Krokan gjør det. Men så ville de at Even skulle holde det foredraget. Så Even holdt det foredraget. Det tok vel, jeg tror han snakket i, du får rette meg hvis det er feil, men en halvtime eller noe sånt nå, og tjente 3-4 tusen kroner. Så det å være tidlig ute, det å, selv om ikke han var noe ekspert på delingsøkonomi, så var det folk som fant han allikevel. Fordi det er ikke så mange som hadde skrevet om det på den tiden. Og så fikk han en kickstart. Even er en av de personene som vet litt om alt. Og hvis jeg lurer på noe, og jeg ikke er helt sikker på hvor jeg skal finne informasjon om det, eller hvis jeg ikke er, så pleier jeg ofte å ta kontakt med Even. Eivind, han er en helt annen historie. Han er jo fotballdommer. Så hvis dere googler han, så dukker det opp en del historier om hans dommeregenskaper, og det er kanskje ikke alltid like positive nyheter. Men Eivind, han er også en ganske unik person. Han satte opp eivindbodding.com, og så skrev en artikkel, for han var ikke sånn bloggertype, men den ene artikkelen han skrev, det var et referat fra et frokostseminar han hadde vært på. Det førte til at han fikk i hvert fall 2 jobbintervjuer. Og så fikk han jobb av det også. Så han skrev et bra innlegg, og det var et referat fra et frokostseminar om webanalyse, tror jeg det var. Eivind ble jo headhuntet til den nåværende jobben han har. Og nå er han head of search, tror jeg, i noe som heter Optimal Norge. Mens Even jobber i Inevo. Så det var kort intro. Dette blir veldig spennende. Da kan dere overta Even og Eivind. Takk. Yes, for det. Takk for hyggelige ord. Jeg tror det var 2015 vi gikk i denne klassen. Bare sånn, var det det? Nei, det var det ikke. Jo, tror du ikke det? Nei. Nei, da var det 2016 da. All right, da kan vi bare gå i gang. Dette er det vi tenkte vi skulle snakke litt i dag, bare kort om hvem vi er. Og så skal vi snakke litt mer om podcast, både fordi det er liksom et populært medium, og det er noe vi kan noe om, og det er litt sånn up and coming, så det kan være greit å vite litt om til man skal ut i arbeidslivet. Så skal vi snakke litt om hvordan vi jobber med vår podcast, og hvordan vi bruker den til å aktivt lære mer. Og så skal vi snakke en del om e-postmarkedsføring. Og så har vi laget en veldig relevant oppgave til eksamen dere har, som er en praktisk gruppeoppgave rundt dette med e-post. Så ja, det blir spennende. Vi tar den helt til slutt. Så nå tipper jeg vi kommer til å snakke en rundt en 35 minutter, og så tar vi en 10 minutters pause etter vi er ferdige å snakke om podcast, og så tar vi e-postmarkedsføring og gruppeoppgave etter slutt. Nå sa jo Carl Philip en del, men mitt navn er Even. Jeg jobber som operativ markedsassistent i Inevo. Ser på meg selv som en digital markedsføringspotet. Og har som mål om å prøve å være en så god generalist som overhodet mulig, og forstå litt fra forskjellige felt. Studert på Høgskolen Kristiania, gikk markedsføring og merkevareledelse, og hadde snakket med kurset her den gangen. Jeg har jobbet mye med retail, både rene nettbutikker og mye omnikanal også, både nettbutikk og fysisk butikk. Yes, jeg heter Eivind og er fagansvarlig for sosiale medier i Optimal Norge. Ikke søk, som du var inne på, Carl Philip. Jeg begynte å jobbe med Google Ads i Inevo, faktisk, rett etter DIGG. Og jobbet først med Google Ads, så begynte jeg å jobbe med søkemotoroptimalisering. Hadde også som mål om å egentlig være en generalist, men har spisset meg litt mer inn på sosiale medier som mitt hovedfelt siste 2 årene.
Så det på en måte det jeg jobber mest med. Gikk også I DIGG og har en bachelor I markedsføring og salgsledelse. Driver med fotballdømming på fritida, det det går I når det ikke markedsføring. Og har jobbet litt med forskjellige type merkevarer, en del med netthandel. Nå jobber jeg mye med bilbransje og mølle bil. Så det var litt om meg. Ja, bare sånn kort om podcast. Podcast I seg selv et veldig enkelt konsept, og det handler bare om en lydfil som tilgjengelig på nett. Men det ofte da laget en eller annen serie, altså en serie med lydfiler. Og så det da om å gjøre dette, du kan jo gjøre dette tilgjengelig, for eksempel I iTunes og sånne ting, eller så kan du ha det privat lukket andre steder. Det også finnes det en del eksempler på folk som gjør. Så jo podcast blitt mye mer, altså det som vi snakket om, up and coming, det 750 000 aktive podcaster I verden, 29 millioner episoder å velge mellom. Senest I går så kunne man lese på kampanjen at A-media satser på podcast, inngår samarbeid med Acast. Så podcast et up and coming medium, ikke bare for underholdning og moro, men også for faglig deling og utvikling. Det ser også på kampanjer og stillingsannonser at bedrifter begynner å ansette folk for å lage kvalitetsinnhold og podcaster. Da. Så det et medium som absolutt I vinden, og vi ser bare siste året at podcast har vært ekstremt I høy utvikling. Ja, det var når vi satt sammen den sliden her I fjor, så var det 500 000 aktive podcaster, så det jo kommet en 250 000 ish bare det siste året. Har dere delt den sliden, eller? Hva da? Har dere noen slider som dere skal dele, eller? Ja, ser du ikke skjermen? Nei, jeg ser ikke det, men det mulig at jeg... Har dere delt? Jeg ser ja, skjermen, noen andre I skjermen. Ja, de ser resten, ser jeg. Ja. Jeg ser litt statistikk skjerm. Ja. Ja. Riktig, det riktig. Takk. Ja, og så det litt sånn, hvilke type mennesker det som hører mest på podcast? Det cirka 15% av de mellom 16 og 44 hører på podcast daglig. Litt sånn statistikk for å kunne se hvilken målgruppe man kan rette seg mot, og hvilke mennesker som mest aktive på podcast. I storbyer som for eksempel Oslo ser man at det aller mest populært. En av tre nordmenn hører på podcast minst en gang I løpet av 90 dager. Så man ser på en måte en litt sånn rød tråd I at det blir mer og mer populært, og spesielt den yngre målgruppen, studenter, folk som jobber mellom 16 og 44 år, kanskje den aller største målgruppen. Da. Så det litt sånn hvor vi hører på podcast. Tidligere så kunne man jo si at man... hørte på podcast bare hvis man satt stille I fred og ro hjemme, men nå hører vi jo på podcast nesten overalt. Byttet ut musikk med podcast på trening, vi hører på podcast når vi går, løper, sykler, reiser, I bil. Vi kan jo høre på podcast nesten når som helst, og det ser vi også en økende trend at folk gjør det mens de beveger seg. En ting å tenke på her da, jo at podcast jo et såkalt sekundær medium, noe du kan gjøre mens du gjør andre ting. Det på en måte krever ikke full oppmerksomhet på samme måte som en video eller en bloggpost eller sånt, hvor du aktivt må sitte og lese. Men det jo også noe man må ta hensyn til I utformingen av en podcast også, jo at sannsynligvis de aller fleste som hører på den sitter ikke og vier den full oppmerksomhet. Da. Så det noe man må tenke på I produksjonen for eksempel, og hva man legger opp til av innhold. Så hvorfor det lurt å lage en podcast hvis du enten bedrift eller person? En ting, det vanskelig. Det ikke rent teknisk vanskelig, men folk generelt sett synes det vanskelig og ubehagelig å produsere den her type innhold. Det veldig mye mer komfortabelt for mange å skulle skrive, for eksempel. Mens her legger man jo mye mer opp til at man klarer å formulere seg selv verbalt og formidle det på en god måte. Og siden mange synes det vanskelig, mange tenker at det veldig teknisk krevende, så det få som gjør det. Og det at få gjør det, betyr at det mindre konkurranse, og da det større sannsynlighet for å lykkes.
Podcast som sagt økende popularitet. Det veldig mange som satser på det. Spotify satser jo nå noen milliarder dollar I året på podcast. De har kjøpt opp en del produksjonsselskaper og sånne ting blant annet. Så de kommer nok til å lage veldig mye podcaster, for eksempel, som eksklusive for Spotify. Eller for premium-abonnenter og sånne ting. Og det ser vi jo på tvers av hele Føla. Eivind viste jo en del eksempler også. At det veldig mange mediebedrifter som satser på det her nå, og ønsker å utforske mulighetene. Samtidig så det et fagfelt som det sitter relativt lite kompetanse på også. Da. Så det kan være liksom noe det verdt å lære seg. Podcast et veldig intimt medium. For vår del, våre episoder I markedsføringspodden på en 20-30 minutter. Og det gir oss 20-30 minutter hvor vi kan prate rett inn I øra på det som I stor grad vår målgruppe. Det jo andre markedsførere som vi ønsker å jobbe sammen med. Og det på en måte den kontakten man etter hvert kan bygge opp der over tid, jo ikke noe man klarer via et skriftlig medium, for eksempel. Altså det blir på mange måter ganske personlig også hvis du legger det opp til at det skal være det. Og det å få noen til å høre på en 30 minutters podcast tilsvarer at de skulle lest ca. 4400 ord. Det å få noen til å lese en så lang bloggpost for eksempel veldig, veldig vanskelig, men det å få de til å kanskje vie 30 minutter til å høre på det på en podcast kan være ganske greit. Og det gjør at du har muligheten til å virkelig få vist fram dybdekompetanse og framstå som en ekspert. På de temaene du for eksempel snakker om. Og det vi nevnte I sted, det et sekundært medium, som vil si at det fordeler og ulemper med det. Den store fordelen jo at du kan gjøre det samtidig som du gjør andre ting. Du kan gjøre det mens du jobber, du kan gjøre det mens du trener eller på vei til og fra et eller annet sted. Samtidig så fører det til at man ikke nødvendigvis akkurat har alltid maks oppmerksomhet. Da. Så det noe å ha I bakhodet. Når det kommer til annonsering på podcast, så det noe det kan være greit å vite litt om, og hvordan det fungerer. Det jo mange bedrifter I dag som lurer på, bør vi annonsere på podcast? Hvor mye penger skal vi bruke på det? Det her en fyr som heter Tim Ferriss. Han driver en av verdens største podcaster, som heter The Tim Ferriss Show. Og han har fått en effekt oppkalt etter seg, som de kaller The Tim Ferriss Effect. Og det kan du si det går litt over I influencer marketing også. Men han en person som over tid, både gjennom bøker og podcast, har bygd seg opp ekstrem troverdighet I sin målgruppe. Som vil si at når han har anbefalt produkter på sin podcast, så har han ført til at de butikkene, eller de varene for eksempel, blir utsolgt rundt omkring I hele USA. Så et eksempel fra et klesmerke som heter Miss & Main, tror jeg. Hvor en fyr da skrev om effekten av å annonsere hos Tim Ferriss. Og det han har skrevet da ok, dette våre topp 5 salgsdager noen gang. Og da ser vi den beste dagen de noen gang har hatt var dag nummer 3 med sponsorship. På podcasten til Tim Ferriss. Dag nummer 2 var den dagen de var omtalt I Wall Street Journal, som jo en ekstremt stor avis. Dag nummer 3 var den dagen episoden kom ut. Dag nummer 4 var New York Times. Og dag nummer 5 var andre dagen podcasten var ute. Så de 3 første dagene da, av annonseringen på topp 5-listen over de største salgsdagene de har hatt. Og så ikke det noe sånn selvfølgelig at det å annonsere I podcast nødvendigvis ekstremt effektivt. Men når du klarer å komme med produkt som treffer målgruppen veldig bra, og du snakker med noen som har den troverdigheten, så kan det fungere utrolig, utrolig godt. Og det gjelder jo samarbeid med influensere generelt. At du må, hvis du skal jobbe med de, så pass på at du ikke bare jobber med folk som har mye følgere, men at de faktisk har det man ofte kaller aspirasjonsverdi, da, at folk faktisk vil kjøpe de produktene de snakker om. Det kan være veldig stor forskjell akkurat der, faktisk.
Hvis vi skal se litt på liksom, hva koster det å annonsere på en podcast, det litt vanskelig å si, men vi kan jo ta utgangspunkt i noe, for eksempel. VG, de selger podcast på CPM, og CPM betyr per 1000 lytting. Så vi sier at hvis du skal kjøpe at for eksempel Harm og Hegseth eller noe sånt, snakker om produktet ditt, så koster det da 500 kroner per 1000 lytting de har. Så må du bare da gange det opp med lyttertallene, så kommer det til å være på denne episoden, og så har du prisen på reklamen. Det sånn de utgangspunktet selges, og så selges nok mye på at folk tar kontakt og sier vi villige til å betale x antall kroner, det mulig å gjøre noe med det, og så forhandler man frem og tilbake. Men hvis vi sammenligner med for eksempel bannerannonsering, så jo podcast et utrolig dyrt annonseringsmedium per visning, eller per lytting versus per visning av en annonse. Samtidig så det jo en intimitet her, og en mye større fokus da, hos de som hører på. Så det kan jo selvfølgelig absolutt være verdt pengene. Og norske annonsører også flokker til podcaster og kaster penger på de. Så det jo mange som akkurat nå tjener seg noen gode penger av de største podcastene som ligger på den podshoppen og sånne ting som kom ut tidligere år. For eksempel så solgte Tusvik og Tønne alene reklame for 2,2 millioner i 2018. Og sikkert ganske mye mer i 2019 også. Et lite eksempel på et eksperiment man kan gjøre ved en podcast, det at man kan lage en podcast av en bloggpost. Hvis man for eksempel har en bloggpost skrevet noe nyttig innhold, så kan man lage en podcast av denne bloggposten, hvor man oppsummerer innholdet i bloggposten på nettsiden sin. Det krever selvfølgelig at du spiller inn og at du har verktøy til å spille inn, men ikke veldig høy terskel for å lage en podcast av en bloggpost. Og da vil du kunne rangere mye høyere opp i søkemotor, for eksempel, ved å ha denne podcasten på øverst, for eksempel, på bloggposten din, hvor du oppsummerer hele innholdet. Det handler litt om at folk foretrekker lyd framfor å lese. Det går mye raskere. Du får sagt mye mer på en podcast enn hva det tar å lese gjennom. Samtidig som vi snakket om dette med sekundært medium. Du kan lytte til innholdet i stedet for å ha fokus på telefonen eller computeren din. Og er mye mer tilgjengelig da, i flere situasjoner. Så samtidig så har Google og algoritmen til Google en rangeringsfaktor som er time spent on site, som indikerer da verdi på bloggposten. Det vil si at jo lenger en bruker er på nettsiden og forblir på nettsiden, viser da en verdi til Google om at dette innholdet traff den brukeren og gir verdi ved at den ikke bouncer eller stikker unna nettstedet etter å ha klikket seg inn. Og ved at folk lytter på podcastene, så må de jo bli på landingssiden. Så dette er et godt eksempel på noe vi også har gjort tidligere, som fungerer bra for SEO. Det kan man gjøre ved å laste ned Anchor i App Store, spille inn en episode og embedde podcasten i bloggposten. Ja. Anchor et sånt superenkelt verktøy for å kunne lage podcast og distribuere den. Og den mikrofonen på iPhone eller telefonen din også er utgangspunktet sannsynligvis bra nok til at man kan i hvert fall teste og legge ut noe uten at det noe sånn skrekkelig dårlig kvalitet på det. Mm. Litt sånn hvorfor vi startet med podcast. Det begynte vel først og fremst med at vi spilte inn noen videoer. Vi lagde noen videoer om noen forskjellige temaer som vi bare snakket veldig kort om. Det varte vel kanskje ett eller to minutter, og så synes vi det var interessant å dele kunnskap. Vi lastet av videoer på YouTube, vi delte det i sosiale medier og så videre, og så tenkte vi det var kult å ta dette et steg videre, lage innhold på lyd, også på podcast. Vi researchet litt rundt i bransjen etter en type podcast som handlet om markedsføring, og det var vel egentlig ingen norske podcaster som dekket denne typen podcast som vi var ute etter. Vi hadde Thomas Moen har en podcast om Facebook-annonsering, vi har Christian Thomasen som lager litt om sosiale medier og så videre, men
vi ønsket en podcast som kunne dekke hele markedsføringsperspektivet og med fokus på det jeg og Even kan best, som performance. Så det vi gjorde da var at vi tenkte vi skulle starte å åpne en podcast, starte å lage en episode, utfordre oss selv til å snakke om noe vi kunne eller noe vi hadde erfaring med, et case eller noe vi hadde testet. Og dele denne kunnskapen med andre, både i bransjen og folk som jobber med markedsføring, kunder, byråer og andre venner og så videre. Så pushet vi oss selv til å gjennomføre 1, 2, og så var det vel 10 episoder vi satt oss et mål om i starten. Så klarte vi 10, og så var det opp til 20, og så bare ballet det på seg videre. Og litt sånn inspirasjon til selve podcasten var også en podcast som heter The Marketing School med Neil Patel, som noe lignende av det vi også driver med litt kortere episoder. Da. Yes. Det som var så fint med Marketing School, som vi hentet mye inspirasjon fra, at de snakker ikke så veldig mye mer enn nødvendig. Der kanskje vi vaser sikkert litt mer enn det de gjør. Men det er veldig fokus på at det skal være actionable ting, altså ting du kan ta og gjennomføre etter hver eneste episode, og det har vi liksom prøvd å ha som leveregel også. Mm. Og det var liksom den røde tråden for selve podcasten, om vi kunne gjøre hverdagen for en markedsfører litt enklere og enda mer spennende. Ja, så kan vi se litt mer på hvordan vi har jobbet med podcasten. Vi satt oss ganske tidlig noen mål. Som sagt så hadde vi de 10 episodene liksom fram til nyåret fra vi startet opp og så fant vi ut ok i første kvartal i 2019 sette vi oss noen ordentlige mål vi hadde begynt å jobbe med OKR og sånne ting så tenkte jeg ok, la oss benytte oss av det og da satte vi mål som gikk på litt forskjellige nivåer KR1 gikk på hvor mange nedlastninger vi hadde lyst til å ha i snitt som sier jo noe om hvordan vi er nødt til å jobbe med markedsføring og sånne ting, for vi må jo klare å få inn 300 stykker som er villige til å høre på hver eneste episode. KR2 handlet veldig mye om gjennomføring. Vi måtte publisere episoder hver uke hvis det skulle gå an å poste 12 episoder. Og KR3, den handlet mer om kvaliteten. For en ting er å klare å publisere mye. Det skulle vi liksom klare. Vi er markedsførere, så vi skulle sørge med å klare liksom 300 nedlastninger, og vi skulle klare å pushe for det. Men KR3, da, det handler for oss om kvaliteten på det vi har laget. Da. Fordi hvis det ingen som tar kontakt med oss, eller ønsker å være med, eller har lyst til å jobbe med oss, så har vi sannsynligvis ikke truffet sånn som vi håpet på å treffe. Da. Da er kvaliteten kanskje for dårlig på det vi gjør. Og det kan være en fin måte å tenke på når dere også skal sette deres OKR, og så ha litt sånn key result som går på helt forskjellige aspekter. Da. Og prøve liksom å tenke at ikke en key result skal være en to-do. Det er ingenting her liksom, utenom publisere 12 episoder, er kanskje det da. Men de andre tingene her er bare overpunkter. Da. Det er jo egentlig selvstendige mål. Og så er det jo underlister under det her. Da. Hva må vi gjøre for å klare å få 300 nedlastninger, for eksempel? Bare litt sånn oversikt over verktøy vi bruker. Når det kommer til hosting, så har vi valgt noe som heter Libsyn. Det gjorde vi bare fordi det er det Joe Rogan bruker. Jeg vet ikke om vi hadde valgt samme i dag. Kanskje brukt Acast eller noe sånt ting. Nettsiden vår ligger hos ProInsP. Vi bruker WordPress. Vi samler inn e-postadresser via noe som heter Sumo, som er et sånt verktøy for å generere pop-ups. Vi skal se mer på det etterpå når vi snakker om e-postmarkedsføring. Vi har brukt MailChimp. Det er billig, eller det er gratis, innenfor vårt behov. Når det kommer til lydredigering, så har vi brukt GarageBand. Igjen, det er enkelt, det er gratis. Vi har redigert på bilder i Photoshop, men det kunne man fint kommet seg unna med noen andre programmer som er gratis hvis man vil. Når det kommer til Instagram, så har vi brukt noe som heter Linktree, som vi har i bioen, som kan linke ut til forskjellige ting. Og så var vi litt sleipe og gjorde noe som på kanten med Terms of Use. Men da vi satt opp Instagram-profilen, så tenkte vi vi trenger å få masse markedsfører til å følge den her ASAP. Så det vi gjorde var å legge inn et par byråer og sånne ting der, med bakgrunn i at de fleste som følger et byrå, jobber i et byrå eller har noe med det å gjøre.
Og da fulgte vi 1000 stykker der og fikk en 800 følgere eller noe sånt tilbake av det. På den måten klarte vi å kickstarte Instagramen vår, selv om det litt juksete. Så funket det i hvert fall for oss. Ja, og det med Growbot da, det på en måte, vi anbefaler jo ingen å jukse på Instagram, men det en automatiserings-extension og en rask måte å gjøre follow-handlinger på til relevante følgere da. Så man skal bruke det litt forsiktig, men man kan bruke det hvis man finner en hashtag eller en bedrift eller mennesker som relevante for det du driver med til å følge dem raskt. Kan forstås også avfølge dem raskt, men det i hvert fall noe vi testet for å bare se om det gikk an å skape relevante følgere fort. Kan du laste med på Chrome Extensions. Ja. Så litt sånn strategi på hvordan vi jobber da. Vi prøvde i hvert fall i starten, da var vi ganske gode på det, å ha en fremdriftsplan. Og vi planla ganske langt fram i tid, da planla vi vel opp til 10-20 episoder fram i tid med temaer vi skulle snakke om. Og da skulle det prøve å være litt sånn varierende temaer, litt sånn på ting vi har testet selv, caser, kunder vi har jobbet med, hvor ting har fungert, nye verktøy og så videre. Og så hentet vi da inn data og kilder til hver episode på forskjellige faglige nyhetsblogger og kilder. Både jeg og Even bruker mye tid på å lese faglige nyheter på blogger og så videre. Google-blogger, sosiale medieblogger. Vi kan dele mye av disse kildene senere også. Vi leser si 4-5 type forskjellige kilder hver dag, og så deler vi med hverandre type aktuelle temaer vi kan snakke om hvis det spennende nyheter som har kommet opp og så videre da. Vi planla også at vi skulle prøve å ha en gjest minimum hver måned. Det har vært litt sånn så som så. Vi har fått en del henvendelser. Vi fikk det også spesielt i fjor på slutten av året, så dukket det opp veldig mye henvendelser på gjester. Og så handler det om å prøve å skaffe noe nytteverdig ut av de som skal være med og snakke, og dele noen nyheter som de lytterne våre kan ha bruk for det. Og det har vært fint på sånn som B2B-markedsføring og ting som jeg og Even ikke jobber like mye med. Så er det fint å ha inn folk som eksperter på området, da, som kan skape mer verdi for lytterne. Så har jo vi prøvd å holde episodene på mellom 20 og 45 minutter. Det har også variert litt når vi har forskjellige... Noen ganger så har vi et tema i Facebook-annonsering. Lage en punktliste på 5 key takeaways man skal ta med seg om Facebook-annonsering. Og da kan man gjerne snakke i 30-40 minutter om det, og gode tips og triks til Facebook-annonsering. Andre ganger så har vi spørsmål fra lyttere, og da er det litt verre å snakke i 45 minutter rundt ett spørsmål. Da kan det fort bli på 15-20 minutter. Så er det litt sånn spontanitet versus planlegging. Vi pleier å ha en fast dag i uka hvor vi spiller inn podcast. Gjerne flere, men det blir vel ofte med 1-2. Og så hender det jo selvfølgelig en hektisk hverdag at det kommer ting som dukker opp som gjør at man må være litt mer spontan når det gjelder å spille inn. Men sånn er det. Og så er fortsatt en rød tråd at man alltid skal ta med seg noe nyttig fra hver episode. Det som, som har funket veldig bra, i hvert fall for meg, jeg tror det har funket bra for Eivind nå, er jo at når man skal publisere såpass ofte, så det vi satt oss som mål, en gang i uka minst, så var det jo starten veldig lett. Da var det jo bare å plukke ned temaet, liksom, av ting vi hadde topp og fed som vi kunne veldig godt. Og etter hvert så krever det jo mer og mer research og jobb, da. Noe som gjør at vi også lærer veldig mye. Fordi når du skal kunne sitte og snakke om noe i en halvtime, så bør du kunne det ganske godt. Og vi er jo opptatt av at det vi snakker om skal fungere, da. Og ikke minst være riktig. Så vi bruker jo ganske mye tid på å forberede oss generelt sett, og planlegge innhold, da, for å lære de tingene, da. Så det pusher oss til å måtte lære noe nytt til hver uke, stort sett alltid. Ja. Så er det temaer som Even har jobbet mye med det siste, eller testet ut, så blir det en litt sånn, kan det bli en intervjuepisode hvor jeg stiller spørsmål og han svarer, for eksempel.
Da får jeg få litt sånn variasjon i hvordan episodene fungerer og hvordan de er bygget opp. Litt sånn tilbake til temaet. Vi har snakket om ganske mye innen performance marketing. Sosiale medier, søkemotor, markedsføring, SEO, e-post og så videre. Så vi begynner vel å treffe ganske mange av disse temaene på forskjellige områder. Igjen så er det nytteverdi for lytterne som er det viktigste, og spørsmål fra lytterne er jo også veldig, veldig gøy å få inn og svare på da. Så det siste nye er vi også opptatt av å ta med gjerne i introen til episoden vår, så pleier vi å ha med 2-3 nyheter hvis det har dukket opp noe spesielt innenfor markedsføringsverden som er viktig å ta opp da. Ja, snakke litt om hvordan vi promoterer podcasten. Vi har en nettside som vi var flinke til å bruke i starten. Og så har det falt litt av, men vi stort sett alltid oppdaterer den med nyeste episode og deler linker og sånne ting der. Det er også mulig å melde seg på et nyhetsbrev og få tilsendt episodene da når de kommer ut. Ellers så har vi perioder vært flinke til dette også, men når vi har jobbet med å promotere podcasten, særlig i starten for å få den opp og gå, så vi jo veldig godt det å bruke videoer, det å bruke teasing på innholdet i episodene funket veldig bra. Så vi var jo opptatt av å publisere det i så mange kanaler som mulig og spre det der når det kan. Noe som etter hvert også ble veldig viktig for oss var dette med word of mouth. Både fra stolte mødre som synes det er gøy at vi holder på med dette, men også fra bransjefolk. Både av folk som Sara her, som har hørt på og synes det var spennende, men også sånn som Bård Leberg, som er en autoritet i bransjen og en som er kjent for å dele mye bra kvalitetsinnhold. Så er det jo veldig gøy når andre plukker det opp og har lyst til å dele det videre fordi de synes det er interessant. En annen ting vi gjorde også i starten for å liksom teste litt effekten av podcasten også, var at vi kjørte en konkurranse hvor vi ba folk melde seg på. Og den tipset vi også bare om i podcasten. På dette tidspunktet hadde vi en 200 lyttere cirka. Og da fikk vi en 30-40 påmeldinger, sånn prosentvis også, så synes vi det var liksom utrolig bra respons, som tyder på at folk synes det vi driver med både er spennende, og at vi klarte å lage en spennende konkurranse også. Ja, og den grafen her er litt artig. Den viste vi også i fjor, når vi hadde forelesning. Da hadde vi rundt 5.500 nedlastninger. Da hadde vi jo ikke holdt på sånn veldig lenge. Vi begynte i november 18, var det vel. Så vi hadde holdt på i noen måneder. Og på ett år så har det jo økt med nesten 50 000 nedlastninger. Så det viser jo at consistency og hvor lenge du holder på, det bidrar til å øke resultatene over tid. Og vi ser at grafen er relativt positiv. Jo lenger vi holder på, da, jo flere episoder vi publiserer, jo lenger tid tar det for nye lyttere å høre gjennom alle. Så nå har vi vel litt over 70 episoder, og 56 000 nedlastninger, med et snitt på da 750 nedlastninger per episode. Det kan jo høres lite ut hvis man sammenligner det med disse humorpodcastene, men hvis du samler 750 mennesker i et rom og skal snakke for dem, så er det ganske mye mennesker, så det er vi stolte av. Ja, det er jo et fullt Oslo kongresssenter, nesten. Og så er det jo også sånn at man må jo også se på antall lyttere i forhold til bransje. Så hvor mange er det som jobber i denne bransjen? Så vi ser på oss liksom at vi på makspotensialet kanskje er et tak på rundt 2000 nedlastninger per episode. Da. Så vi nærmer oss en halvveis i hva vi kan oppnå, og håper jo å komme opp i det i løpet av dette året. Vi jobber for det. Ja, så er det litt siste slide med litt sånn snikskryt. Vi har også fått noen jobbhendelser og jobbintervjuer og så videre, som er gøy og som indikerer litt sånn kvaliteten på det vi driver med, og det er mulig å ta med seg. Den vi fikk til venstre her var et eksempel på en som trengte litt hjelp med rådgivning og kunne betale for det, og det skulle vi selvsagt ikke ha noe betaling for, og da
plutselig så trengte han også en teknisk leverandør på WordPress, så det viser jo hvor kort vei det fra å snakke litt om det vi synes gøy til å plutselig få et jobbtilbud eller et intervju eller positiv omtale på det vi driver med, så det moro. Så har vi sagt at vi skal prøve å holde podden reklamefri og heller svare på spørsmål enn å ta jobber. Yes. Og litt andre ting som gøy, altså man, som sagt, bransjen liten, og plutselig så får man e-poster fra kjente folk som synes det gøy, eller så blir man stoppet på et eller annet bransjetreff, hvor noen bare, det dere som driver med det. Og sånne ting jo morsomt og en fin liten ego-boost også. Ikke minst en, og ikke minst en indikasjon på at folk faktisk hører på og får det med seg, da. Det jo det viktigste. Yes, så da tenker jeg vi kan ta en 10 minutter pause, hvis det greit, Carl Philip, og så kjører vi i gang med e-postmarkedsføring etter det. Skal vi ta noen spørsmål? Hvis det noen som har noen spørsmål, så går det an å type det i chatten, eller bare unmute seg selv, og så stille spørsmål. Ja. Et minutt får dere på å stille spørsmål. Eller jeg kan jo stille et spørsmål, da. Hvor mye nytte hadde dere av valgfag digital markedsføring? Som med å sette opp, hvorfor liksom sette opp blogg, for eksempel? Jeg tror vel ingen av oss hadde hatt jobb, i hvert fall. Vi hadde jo jobb begge to i løpet av det våre semesteret. Jeg tror vel ingen av oss er relevant jobb. Jeg tror kanskje ingen av oss hadde hatt det hvis ikke vi hadde hatt dette valgfaget. Og ikke minst så lærte man jo mye, og det var som i andre fag da, så handler det om i hvilken grad du tar det i bruk, men det var et fag, i hvert fall jeg synes det var lett å ta i bruk veldig mye av det vi lærte og vise det fram. Så i hvert fall jeg for min egen bare bestemte meg for at i dette faget skal jeg være god da. Og så når du skal Ja, når du satt opp markedsføringspodden.no, så jo det WordPress, så alle nettsider, eller veldig mange nettsider, jo bygget på WordPress. Så det man jobber, når man jobber med en blogg, så det jo å jobbe med en nettside. Så da lærer man jo det, så at det blir enklere å komme i gang med ting. Jeg har nok litt, i hvert fall når vi begynte i Digg, så synes jeg det var utrolig frustrerende å skulle bli tvingt til å gjøre noe man var veldig ukomfortabel med å gjøre, og det var jo blogget. Enda mer frustrerende var det jo når Even skrev 10 blogginnlegg når jeg hadde skrevet 1 og var så gira. Men jeg i hvert fall glad for at man pushet seg til å gjøre det, og det utrolig viktig, og det kanskje det som var jeg sitter igjen med etter Digg, at man må pushe seg til å gjøre ting man ikke synes så moro, og gjennomføre det, så får man veldig mye igjen for det. Noen som har noen spørsmål? En ting jeg bare kan legge til på det, altså jo liksom bransjen så liten da, at hvis du bare er connectet med mye folk på LinkedIn da, og poster litt innimellom, så folk har deg litt top of mind da. Så er det en selvfølgelig mye lettere å bli tenkt på i det folk lurer på hvem skal vi ansette. Men også når du på jobbintervjuer med folk som vet hvem du da. Eller har lest noe du har skrevet, eller du kan si, se på den nettsiden her jeg har laget og dra opp PC-en da. Så slår du jo med en gang så å si alle andre studenter som inne på akkurat det intervjuet da. Det tror jeg veldig, veldig verdifullt og undervurdert da, av mange. Et spørsmål? Ja. Hva hadde ni gjort annerledes når ni gikk Digg fra hva ni gjorde? Hvis ni kunne gjort noe annerledes? Jeg tror nok jeg hadde skrevet litt andre ting enn mye av det jeg skrev. Fordi jeg tror jeg hadde tenkt, eller jeg tenkte, eller for min egen tenkte litt sånn mye av målgruppen jeg skrev for var andre studenter, ble det til slutt. Mens jeg tror nok heller jeg ville rettet meg mer mot å skrive ting potensielle arbeidsgivere hadde syntes var interessant. Ja, det samme. Mer interessant da. Når jeg skrev det innlegget om, jeg skrev hvordan man skal bruke Google Analytics, som jeg hadde vært på frokostseminar på Idium, og da var jo det en brukerguide på hvordan man analyserer og gjør webanalyser med Google Analytics, og da ble jeg jo, fikk jeg 3-4 henvendelser på det, fordi det var relevant til stillinger og som folk trengte folk til. Og det tror jeg nok litt sånn,
viktig å tenke på at man skriver relevante ting for en arbeidsgiver eller noe som gjør at du virker som du har feiling og har verdi for en arbeidsgiver da. Så skulle jeg gjerne blogge mer, for jeg sluttet å blogge etter det. Så, ja. Ga deg på topp. Det går det ingen der. Da skal vi snakke litt om e-postmarkedsføring. Det var noe jeg skrev bacheloroppgave om da jeg gikk på Høgskolen Kristiania. Hvor vi da undersøkte hvordan norske nettbutikker jobber med e-postmarkedsføring. Og så et potensial. Nå har den oppgaven blitt 3 år gammel allerede, men jeg vil si at de aller fleste av funnene vi gjorde der for eksempel gjelder allerede i dag. Og det vi, hovedkonklusjonen var at norske nettbutikker er for dårlige på e-postmarkedsføring. Vi skal snakke litt mer nå om hvorfor det er viktig. Og som sagt, det er veldig viktig, og de aller, aller fleste vellykka nettbutikkene vi jobber med i Inevo for eksempel, de jobber aktivt med dette. Mens veldig mange av de vi kommer i gang med som ikke kanskje gjør det så bra, de jobber ofte veldig dårlig med dette. Det er jo et kjent symptom for det. Bare litt sånn generelt sett, e-postmarkedsføring er en av de aktivitetene du kan gjøre som har høyest ROI, som også handler om hvor mye penger du får igjen for hver krone du bruker. Og det er kanskje ikke så rart, fordi stort sett så sender du bare e-poster til folk som har sagt at de er interessert i det du driver med, eller som allerede har kjøpt fra deg. Så det er selvfølgelig folk som allerede har høy intensjon og har kjennskap, og man vet jo også at det å selge til en eksisterende kunde er mye lettere enn å selge til noen som ikke er kunde. Så e-postmarkedsføring er et veldig fint verktøy, blant annet for å få tidligere kunder til å handle veldig mye mer. Og derfor står også e-postmarkedsføring bør stå for et eller annet sted mellom 20-30% i omsetning i en vanlig nettbutikk. Er det under det, så er det sannsynligvis et stort forbedringspotensial når det kommer til bruken av e-post. Også en undersøkelse som ble gjort av McKinsey for en del år siden viste også at e-postmarkedsføring er opp til 40 ganger så effektivt som Facebook og Twitter til å generere nye, eller generere salg. Da. Det handler igjen som sagt om mange av de samme elementene, men en bra ting å jobbe utifra er at har du ikke kontroll på e-postmarkedsføringen din, så er det liksom ikke så viktig å dundre hardt på i sosiale medier. Varierer jo selvfølgelig fra butikk til butikk og case til case, men det å få kontroll på e-postmarkedsføringen er noe av det første man burde gjøre i en netthandelsbedrift. Og e-post er jo også en foretrukken kommunikasjonsmetode når det kommer til det å motta reklame. Yes, så snakke litt om hvordan vi kommer i gang med e-postmarkedsføring. Skal vi ta dere gjennom noen punkter? Vi kan begynne med det første punktet, som handler om å bygge en e-postliste, for du må ha noen å sende e-postene dine til. Og det første som er viktig å tenke på da, er at du må gi kunden en grunn til å gi fra seg e-posten. For det er veldig mange som er opptatt av at vi skal skaffe så mange e-poster som mulig, få e-posten inn fort, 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 vi skal ha mange e-poster. Men det har ikke noe spesiell verdi hvis du har mange irrelevante e-poster som du bare har skaffet uten at kunden har noen spesiell grunn eller verdi i å gi fra seg e-posten. Og så er det litt sånn, det trenger ikke være verdens største verdi å gi fra seg en e-post. Det kan være noe så enkelt som en rabattkode. Det kan være tilgang til produkter eller tilgang til webinar eller lansering av nye ting som er på en måte litt mer eksklusivt. Hvis du gir fra deg e-posten din og blir med i en kalde gruppe som får tilgang til noe før andre. Nyhetsbrev, også veldig populært ved å gi fra seg e-post for å kunne få nyheter om trender, faglige ting eller produkter på tilbud og så videre. Konkurranse er jo også veldig populært å bruke som middel for å gi fra seg eller skaffe e-poster, hvor man da gir fra seg e-posten i håp om å kunne vinne noe i en konkurranse. Så handler det også om å gjøre det lett å melde seg på, for eksempel en konkurranse eller gi fra seg e-posten.
Der det faktisk ganske mange som slurver ved å gjøre det vanskelig å vite hvor man skal levere fra seg e-posten til. Vi kan sjekke ut moneylab.co/email for å se hvordan et ekstremt tilfelle av det å gi fra seg e-posten sin kan fungere. Eller så det å bruke nyttige verktøy som vi snakket litt om i stad, Zoom og Mi for en pop-up og så videre. Ja, apropos det med å gjøre det lett, når vi skrev bacheloroppgaven, så gikk vi gjennom en 70 norske nettbutikker og liksom loggførte hvordan det var å melde seg på nyhetsbrevene deres. Og på en 10 stykker av de så var det ikke mulig å melde seg på, for det gikk som de hadde noe. Og når den ene av de vi tok kontakt med for å høre har dere ikke nyhetsbrev, så hadde de det, men da måtte du bli en betalende kunde for å få lov å melde deg på nyhetsbrevet deres. Så det også jo litt snålt. Så pass på at man ikke har noen sånne unødvendige sperrer som gjør det vanskelig for folk å melde seg på. Så det veldig, veldig sånn klassisk at man har meldt deg på helt i bunnen av en landingsside med masse informasjon øverst om hvorfor, i stedet for å faktisk ha CTA med call to action på hvorfor hvor man melder seg inn tidlig på en landingsside. Det faktisk ganske viktig og vesentlig forhold til å få disse e-postene og konvertere. Her noen eksempler på hvordan man kan bruke pop-ups eller midler for å skaffe seg e-poster. Her har vi til høyre en rabattkode som man vil få ved å legge igjen e-posten. Også nyhetsbrev og så videre til å legge igjen e-posten sin på for å få tilgang til nyheter og produkter og så videre. Så det viktig det her med GDPR. Det var utrolig mye styr med at folk skulle skrive seg lange avhandlinger for å være veldig forsiktige med å skaffe seg e-poster. Og her det også viktig å finne en sånn balansegang på hvor mye informasjon du skal gi, og hvor mye informasjon kunden skal lese gjennom for å faktisk bare godta eller ikke godta når de skal levere fra seg e-posten. Så det greit å kunne sette seg inn i. Yes. Så trenger du et verktøy. Når du har noen e-postadresser, så må du sende det fra noe. Du kan jo selvfølgelig liksom bruke Gmail og Outlook og sånne ting, og så kopiere folk inn på blindkopi. Men det jo litt lite proft, og det lett å gjøre en liten feil, så lekker du jo alle e-postadressene dine til alle andre. Det ikke så populært. Det finnes litt forskjellige verktøy, litt avhengig av hva du skal drive med. En av de mest populære, som en allrounder, jo Mailchimp. Det populært fordi det veldig billig i starten, eller gratis. Og så blir det etter hvert ganske dyrt hvis du begynner å bli veldig stor. Ikke at det et så problem for så veldig mange norske aktører, at de kommer opp i de volumene som gjør Mailchimp veldig dyrt. Men her har du en del automatiseringsmuligheter, både når det kommer til vanlige ting, men også en del funksjonalitet rundt e-handel. Det også noe som heter Klaviyo, som for eksempel veldig gode på e-handel. Og så har du for litt mer sånn tradisjonelle nyhetsbrev, så har du kanskje campaign monitor. Og hvis du skal ha sånne sekvenser og sånne ting, så Drypp for eksempel veldig bra. Men for de aller fleste som skal starte på nytt, eller starte, så pleier vi å anbefale Mailchimp, rett og slett fordi det enkelt. Det finnes mye støtte rundt det, det mange som kan det og kan hjelpe deg med det. Og du kan få gjort liksom 90% av tingene du trenger å gjøre. Så det kan være noe å se på. Hvis dere kommer inn i å få jobb i norske firmaer som har eksistert en stund, så det en stor sannsynlighet for at de enten bruker Oculus eller Apsis, som norske systemer, som ganske mange har. Hvis du vant fra noen litt mer moderne systemer, så synes du det ganske begrensende. Så det kan være noe i bakhodet. At det lurt å velge systemer også som det lett å jobbe i nå. Det det ikke alle som Og så det jo mange forskjellige typer e-poster du kan sende med forskjellige formål. Du har det tradisjonelle nyhetsbrevet, og det noe greit. Om du sender det en gang i uka eller fire ganger i uka, det litt opp til deg. Men det jo da oppdateringer om ting som skjer i bedriften, eller andre ting. Og så har du tilbudsmail, typisk at man har en kampanje. Veldig vanlig at det kommer fra nettbutikker. Så det en eller annen form for kundgjøring. Det kan være at det har kommet nye produkter, eller det kan være, sånn som nå har mange sendt ut informasjon om hvilke tiltak de gjør i forbindelse med koronaviruset og sånne ting.
invitasjon til arrangementer fungerer ofte veldig bra på e-post hvis man har lyst til å fylle opp et eller annet. Send det til e-postlista di, så det veldig mange av de ofte som har lyst til å komme. Og ting som litt mer spennende, synes jeg, liksom transaksjonsmeldinger. Det alle meldinger som kommer som resultat av at du har gjort en handling. For eksempel når du har handlet i en nettbutikk, så får du gjerne en ordrebekreftelse, du får en kvittering, du får en at varen din er pakket og at varen din er på vei. Og kanskje du også får en, hei, har du lyst til å legge inn en review på varen og den type ting. De e-postene har veldig høy open rate, i motsetning til mange andre. Som vil si at det prime locations for å kunne gjøre noe annerledes, da, og kunne gjøre oppsalg og sånne ting, som ikke så mange benytter seg av. For transaksjonsmeldinger blir stort sett alltid lest. Der det gjerne 80-90% open rate versus 20-40 kanskje på vanlig nyhetsbrev. Så der det mange muligheter som unyttet. Og så har du remarketing. For eksempel at du har fått en forlatt handlekurv mail, som en god del nettbutikker har. Men så har du for eksempel sånn som Amazon, som veldig gode på, liksom, de sender deg mail med produkter du har sett på og den type ting. Så det å koble sammen nettsidedata med aktivitet, eller med nyhetsbrev også, jo ganske spennende. Det å skrive en e-post og bli lest er selvfølgelig viktig. Det viktigste da jo å ha et godt emnefelt. Fordi hvis ikke folk åpner e-posten din, så spiller det jo egentlig ingen rolle hvor bra innholdet e-posten er. Så da du nødt til å ha et godt emnefelt, og emnefelt i dag kan man egentlig si består av tre ting. Du har både en avsender, et emnefelt og en forhåndsvisning. Så ser vi for eksempel her på forhåndsvisningen på Nettbuss, så kommer det jo mer informasjon om hva denne mailen inneholder, og som øker sannsynligheten for at noen har lyst til å åpne den. Mot for eksempel hvis vi ser et annet e-post som har kommet fra Nettbuss, som ligger her, hvor det er kun få dager igjen, så har de en eller annen logo til et eller annet bilde. Kanskje ikke fullt så appellerende å skulle klikke seg inn på. Så pass på å utnytte de mulighetene der også til å legge inn tekst som blir lest. Tilpasse på forskjellige devices, sånn som vi så her da, på mobil. Ja. Så er det viktig det her, når man får en e-post, man har åpnet e-posten, så har man jo gjerne lyst til at kunden skal gjøre en handling, klikke seg videre, det denne klikkraten på e-postene. For en ting hvis du har et tilbud, du vil ha noen til å klikke på produktet ditt, eller kategorisiden din, eller tjenesten din, så betyr det lite hvis åpningsraten høy, men ingen klikker seg videre. Det viktig å ha klare CTA-er, call to actions, på hvor du ønsker at kunden skal klikke, og tenke så enkelt som overhodet mulig. For hvis man gjør det veldig avansert og legger til masse bilder og elementer, så kan det gjerne bli forstyrrende og vanskelig å vite hva det faktisk de ønsker jeg skal gjøre i denne e-posten. Så her handler det om å forstå og få målgruppen til å forstå tilbudet og gjøre det seg enkelt og geleide dem til tilbudet gjennom e-posten. Ved enkle, tydelige knapper og tilbud. Even snakket litt om dette med transaksjons-e-poster og bekreftelses-e-poster, og her har vi et eksempel på en transaksjons-e-post og en bekreftelses-e-post fra noe som heter CD Baby, som et ganske godt eksempel på hvordan man kan gjøre det litt utradisjonelt med stor suksess. Dette vel en av de e-postene som har blitt mest lest av alle bekreftelses-e-poster, hvor CD Baby lagde en transaksjons-e-post som du fikk etter du hadde bestilt en CD hos CD Baby, hvor de forklarer hvordan de pakker produktet og hvordan alle de 50 ansatte jobber og på det fineste pakker og sender dette produktet til deg. På en ganske artig måte som skapte veldig stor oppmerksomhet. De fikk jo flere tusen nye kunder på bare denne bekreftelses-e-posten, for folk var mer interessert nesten til å se denne e-posten enn å kjøpe produktet. Så det var et markedsføringsstunt på e-post med stor suksess. Ja, utrolig morsom og annerledes måte å generere word of mouth på.
Og hvis du bare liksom, denne teksten på e-posten også jo delt til tusenvis av ganger i seg selv på nettet også. Det jo blitt, akkurat sånn som nå sitter vi og snakker om det. Det jo blitt en liten case i seg selv. Så det ganske interessant. Jeg tror han Derek Sivers som skrev den snakket om at han brukte 15 minutter på det. Bare på gøy en dag. Så det på en måte, man kan få store ting ut av å gjøre små sånne grep da. Så jo dette en type e-post som du sa nesten garantert blir lest i ettertid, for man vil jo se og bekrefte at man har bestilt produktet. Mm. Så handler det om å ha gode landingssider. Her har vi gjort flere tester på forskjellige e-postkampanjer hvor man tester en vanlig landingsside, en vanlig hjemmeside, mot en dedikert landingsside. Det viktig å tenke på at man skal ha en landingsside med et klart og tydelig mål og et budskap for den kampanjen man ønsker å kjøre. Litt sånn som innholdet i en e-post, så skal det være enkelt å forstå hva tilbudet og det skal være minst mulig forstyrrelser når man lander på kampanjesiden, slik at man forstår hva tilbudet og hvor man ønsker at kunden skal trykke. Og da kan man gjerne lage en egen kampanjeside for en spesifikk kampanje hvis man har et tilbud eller en tjeneste man ønsker å fronte i en e-post. Og man i nettbutikk, pass det på, linker et produkt, link det til produktet, linker det en kategori, link det til den riktige kategorien og sånne ting. Det viktig, og mange som glemmer. Her et eksempel på Wikipedia hvor det handlet om å donere penger, og her det ganske enkelt å forstå, selv om det mye små tekst, lite tekst, så det enkelt å forstå hva man ønsker at kunden skal gjøre her, det nettopp å donere. Yes, og en siste ting som veldig viktig, det jo å måle resultatene dine, fordi uten å måle resultatene dine kan du jo heller ikke lære hva som fungerer og gjøre mer av det, og ikke minst slutte å gjøre det som ikke fungerer. Ting det verdt å følge med på hvor mange åpninger du har e-posten din, altså hvor mange prosent av de som mottar den åpner den. Hvor mange prosent av de som mottar den blir ikke, som den ikke blir levert til. Hvor mange som ikke åpner selvfølgelig interessant å vite. Hvor mange som melder seg av, det gir jo en tydelig indikator på om det du sender interessant eller ikke. Hvis mange melder seg av, så får du veldig fort et dårlig rykte. Og får det dårlig rykte i Gmail og Outlook, så slutter de å levere e-posten din til mottakere og bare sender alt rett i spam, for eksempel. Så har du click-through rate, det hvor mange av de som har åpnet e-posten din, som har klikket seg videre på en link i e-posten. Det igjen sier jo noe om hvor tydelig har call to action din vært, hvor relevant tilbudet for de som har klikket seg inn. Og så har du selvfølgelig det aller viktigste alt, hvor mange salg og mye inntekt har denne e-posten generert. Når du har begynt å sende litt e-poster, så begynner du etter hvert å få en følelse når du sitter og ser på disse tallene her, ok, hvilke e-poster det som har prestert bedre enn de andre, og så kan man begynne å jobbe seg tilbake til hvorfor det. Det typen tilbud i denne e-posten, det at det en automatisert e-post, eller den type ting. Så kan man begynne å gjøre mer av det man ser man fungerer, og så kan man begynne å slutte med det man ser fungerer dårlig. Et par andre ting det lurt å gjøre, bare sånn tips. Du nettbutikk, så selvfølgelig det å sende en forlatt handlekurv e-post lurt. Det kan du redde inn en god del salg på. Og noe av de aller, aller fleste suksessfulle nettbutikker gjør, å ha en sånn her oppe, og den står for et par prosent av salget i løpet av et år. Så det jo salg rett på bunnlinja ofte. En annen ting det å sende en double open. Det en double open er at du tar de som ikke åpnet den forrige e-posten du sendte ut, og så sender du bare de den samme e-posten med nytt emnefelt noen dager etterpå. Si at du sender et nyhetsbrev på en torsdag, og når det da blir lørdag, så det så liten sannsynlighet for at den e-posten kommer til å bli åpnet. Så det å sende en e-post til de samme personene på nytt, som ikke har åpnet, med et nytt emnefelt, vi får en del til å åpne. Så her et eksempel på en kampanje vi kjørte i fjor, hvor vi fikk 11% flere opens ved å sende en double open. Det jo nesten 1000 mennesker som vi ellers ikke hadde fått eksponert budskapet til hvis ikke vi hadde sendt denne.
Og ofte tar dette liksom ett minutt ekstra å sette opp når du først gjør det. Så det veldig dumt å ikke gjøre det, egentlig. Også det å lage automatiserte sekvenser. Her et eksempel på en sekvens som satt opp for når du melder deg på et nyhetsbrev. Hvor den første mailen liksom velkommen til oss. Dette hva du kan forvente deg av vår bedrift. Det andre en mail som handler om å bygge fagkunnskap. Og vise at vi en autoritet på disse typene produktene. Og den siste dette anbefalte produkter fra oss. Og som du ser så har disse både høy open rate og ganske mye høyere click-through rate enn det som vanlig e-post. Og det har ofte ting som sekventert og automatisk basert på handlinger. Da. Så det kan være veldig lurt å sette opp. Og dette noe som står og gir hele tiden. Dette satte vi opp i fjor og har det siste året generert et par hundre tusen inntekt da, på et par timer jobb. Det jo like mye jobb å sette opp det her som å sette ut som et vanlig nyhetsbrev som går en gang. Men disse tre kommer ut å gå hver gang noen melder seg på en nyhetsbrev for eksempel. Her var liksom et eksempel på noen resultater. På en torsdag så sendte vi ut et vanlig nyhetsbrev. Det genererte 30 salg. Så på lørdagen så sendte vi ut en dobbelt open. Det genererte 6 salg til. Og så sendte vi ut en påminnelse på søndag om at tilbudet går ut om 4 timer. Så fikk vi en 16 salg til. Så mens mange bare sender det ene nyhetsbrevet om tilbudet, så det greit. Det genererer jo ganske bra butikk. Mens ved å både sende en dobbelt open og en påminnelse, så klarte vi å generere nesten 70% flere salg, blir det? Ja, i hvert fall en 21 salg ekstra da, oppå de 30. Så det ga jo en ganske bra effekt. Og gjør man dette liksom over et helt år, så kan man jo begynne å se at dette virkelig legger på seg og blir veldig mye mer da. På bare litt ekstra innsats. All right, da har vi en oppgave. Den timen ferdig 12? Ja. Ja. Så da har vi en 20 minutter på oss, så kan man i hvert fall begynne, så kanskje man må gjøre dette på fritiden etterpå. Men det vi kan gjøre da, deler opp i sånne breakout rooms. Og så vil vi at dere skal sammen velge et e-postmarkedsføringssystem. For enkelt skyld så anbefaler jeg at dere velger dere MailChimp for eksempel. Og så skal dere lage et nyhetsbrev. Dere kan lage det enten for den nettbutikken dere skal ha i eksamen, og hvis ikke dere har funnet ut den enda, så lag det for en fiktiv nettbutikk. Målgruppen nye kunder som har meldt seg på nyhetsbrevet, og det skal være en sånn velkommen-mail da, som takker deg for at du har meldt deg på nyhetsbrevet. Så når det kommer inn i disse rommene, så det lurt å tenke litt på å fordele oppgaver. Kanskje noen skal begynne å jobbe med tekst, noen skal begynne å sette opp systemet og sånne ting. Så tror jeg tror dette, vi kan gjøre dette her på en litt sånn morsom måte. Det å si at nå klokken 10:30. Og innen klokken 12 så må dere være ferdig med den oppgaven her. Og det høres ut som det en nesten umulig oppgave. Men i fjor så gjorde vi det i klasserommet, og da begynte mailen å tikke inn etter et kvarter. Så da tenker jeg at da deler jeg opp i breakout room. Dere kjenner jo ikke de som dere kommer inn på breakout roomet, så det jo en litt annerledes oppgave. Det blir 8 team som blir delt, og det kanskje noen som ikke med i gruppe, eller noen som kommer inn i en gruppe hvor det kanskje bare 3 eller 4 som aktive. Men det kunsten å løse et problem. Da kan vi dra det tilbake til den Apollo 13, hvor det viktig å prioritere, fordele oppgaver, og se det store bildet. Nå har dere fått litt av det store bildet. Dere har fått en oppgave, og da får vi se hvem som klarer å levere. Hvem som klarer å få den mailen i mailboksen, lande i mailboksen til Even i løpet av 15 minutter. Dere klare? Da kjører vi ut i breakout rooms. De som igjen, jeg vet ikke, dere forsvinner ut der også. Simen. Hei, Even.
Det blir jo spennende å se om dette her går. Ja. Er det bare Simen som, hvorfor han med her da? Put in waiting room, skal vi ta... Skal vi høre med han? Ask him to start your video. Nei. Tror du de klarer det, Anders? Jeg tror at du får noen videoer, men var det 8 breakout rooms? Ja. Jeg skeptisk til om vi får 8 videoer. Nei, 8 e-post. Ja. Det jo imponerende hvis de klarer det. Ja. Hvordan synes du det gikk, Evan? Det gikk greit, ja. Ja. Hva synes du, Anders? Jeg synes det fint at dere tar opp mye spennende. Jeg sitter og lurer på noen ting rundt e-postmarkedsføring. Ved å kjøre så hardt at dere sender samme budskapet 3 ganger om du får at folk melder seg. Ja, vi følger jo med på det. Ofte så ser man ganske liten effekt av det. Ok. Nei, fordi de som jeg opplever at spammer meg litt, da gjør jeg 1 av 2 ting. Noen ganger, hvis jeg stoler sånn noglunde på det, så går jeg på nyhetsbrev og melder meg av. Andre ganger så putter jeg det bare inn i spamfiltret. Ja. Så en ting som du bør følge med på er jo om åpningsraten går ned, da. Men det gjør du jo sikkert. Ja. Ja. Ja, det jeg ofte ser at prosenten av de som melder seg er så å si den samme om du sender e-mail eller 4 mail i uka da. Ok. Så du kjører du litt raskere selvfølgelig ved å ha høyere hyppighet. Ja. Men jeg vil jo si at den inntektsverdien av det er verdt også. Det gjelder å finne riktig balansegang der da, sånn at du ikke blir spam og hvis du riktig uheldig så blir du svartelista. Ja. Og da det jo krise. Så det jo litt å si med hvilke bransje og sånne ting man har, og forventninger. Ja. Og så relevansen også, fordi det å sende, hvis du har en hel haug med trigger-e-poster, eller automatiserte e-poster, eller handlingsutløste e-poster, så jo relevansen veldig høy. Så da vil jo, det jo veldig få som melder seg av da. En utfordring som vi opplevde på et par steder som jeg har vært, ene var at jeg jobbet i Kantar, og det andre var at vi hadde et sånt e-postmarkedsføringsverktøy som Norgesgruppen brukte i en periode på Trump-programmet med 800 000 e-post eller noe sånt nå. Og da var det fare for å bli svartelista da, hvis vi gjorde feil. Ja. Ja. Det jo også en hake med de fleste norske systemer. Og mange av de små systemene at de har ikke veldig mye kunnskap om deliverability. Ja, det var flere sånne problemer, så hvor mange e-post sender du samtidig, hvordan sprer du det utover? Ja. Også i Qatar, hvor vi levde av sånne undersøkelser som vi sendte ut på e-post, så var det også masse om oppsettet, hvordan det skulle gjøres. Skal vi ta tilbake igjen litt på 5 på 12, eller? Eller skal vi ta... Vi må jo avslutte forelesningen på en ordentlig måte, men de tror at de har tid fram til 12. Ja. Så jeg tror kanskje du skal gjøre det helt på slutten. Ja, sånn 1 på 12? Ja, altså... Jeg må gå 12 i hvert fall, Koppe. Jeg møter 12. Ja. Jeg har telefonkonferanse 12, så... Ja. Ta meg. Og da blir jeg... Da bare stikker dere. Det dårlig gjort, altså. Hvordan var starten i dag, da? Hvordan var starten? Ja. Det får du på, når du ikke der live, så får du se det på video. Det ikke like bra på video. Nei, jeg vet det, men jeg tenkte mer hvor mange folk var inne. Nei, jeg tror det var rundt, jeg tror det samme som inne nå. 58? Ja, 58 tror jeg stemmer. Mm. Så forrige gang så var det jo 70, så det jo et frafall, men jeg regner med at noen ser det på video. Jeg fikk melding fra Andreas, han som kommer neste uke, han sa at Det er positiv tilbakemelding da, Andreas Kristiansen, han sa at han hadde vært og sett på video, han likte formatet, og han syntes at det så greit ut både for de som snakker og de som lytter. Det var veldig behagelig. Ja. Og jeg synes også dette her funker. Det jeg merker da fra Even og Eivind var at når dere holdt det første gangen, så var det litt mer engasjement. Når ting går, og det merker jeg selv også, når ting går litt på autopilot, så er det ikke så bra som når man er litt gira.
Men jeg vet ikke helt hvordan man kan... Det er jo vanskelig å være gira på noe man har snakket om mange ganger. Jeg skjønner hva du mener. Så, ja. Men jeg synes det var veldig bra. Så. Det blir spennende å se med breakout rooms, for jeg synes noe av det er jo at hvis folk skjønner det med breakout rooms, så er det bedre å sitte på telekonferansen og sitte rundt en sånn pult. Tenker jeg. Det er lettere å ha fokus, og det er lettere å... Men jeg vet ikke helt hva tenker dere? At vi nesten bør gå på breakout-rommet og sjekke, men det får ikke jeg gjort. Nei, du får ikke gjort det? Nei, det er bare du. Nei. Hvordan gjør jeg det i det tilfellet? Sa ikke du, Even, at du kunne gå inn på hoppe på rundt på breakout-rooms? Men jeg først var inne i det, ja. Vent da, nå må jeg bare pause recordingen. Nå har jeg tatt det. Men det jeg tenker at i og med at det ble litt kortere tid enn det vi hadde håpet, så tror jeg det er enten, så nå kan dere enten finne tilbake til de gruppene og så fullføre på egen hånd. Det er en god øvelse, ellers så er det jo også et alternativ å bare gjøre dette her på egen hånd. Fordi når man skal gjøre nettbutikkoppgaven, så kommer denne her oppgaven her til å være ganske viktig. For e-postmarkedsføring er en av de mest effektive netthandelskanalene. Så jeg anbefaler alle å enten fullføre den oppgaven på egen hånd, eller å bare komme tilbake til den gruppen man var på, hvis man husker hvem navnene var, og så gjøre det sammen med noen. Men det er fullt mulig å gjøre den her på egen hånd. Og da får dere tilbakemelding fra Even, regner jeg med, etter hvert i hvert fall. Så da ønsker jeg bare å takke Even og Eivind for veldig bra bidrag. Veldig bra. Og så har jo dere fått en bloggoppgave. Og i morgen så skal dere rapportere i Basecamp på gruppenivå. Så da har dere nok å gjøre. Bloggoppgaven er jo dette med å skrive et sammendrag for ledelsen. Og hva dere skriver om der, dere kan gjerne skrive om et sammendrag fra det som skjedde i denne forelesningen også. Men jeg anbefaler dere, når dere har skrevet det, å publisere på LinkedIn. Og hvis dere skriver om Even og Eivind, så kan det være en god idé å tagge dem på LinkedIn, og kanskje tagge markedsføringspodden også. Så oppgaven er jo å skrive et sammendrag for ledelsen fra en eller annen forelesning, eller enten som har vært eller som kommer. Og fristen er jo søndag 23.59, og studentassistentene kommer til å være på. Så dere får en deadline. Det er en deadline som må leveres innen. Men de skulle kommentere blogginnlegget før vi la det ut, ikke sant? Ja, det som er greit med internett er jo at hvis dere skal publisere den før 23.59 på 26. april, men dere kan jo alltid gå inn og gjøre endringer etterpå. Etter å ha fått tilbakemelding, fordi det blir ganske heftig for de studentassistentene som har så mye tilbakemelding så fort hvis noen publiserer sent. Og sen var det med Anders skulle svare på det med gruppe, med blogginnleggen. Skulle alle tre i gruppen skrive hva sitt innlegg hver uke, eller var det... Ja, jeg anbefaler det, fordi det å skrive, det er øvelse og trening. Ja. Men jeg er mer opptatt av kvalitet på det, så hvis dere, det kan, hvis Anders godtar det, og hvis skolen godtar det, så kan det være at dere kan samarbeide om innleggene. Eller dere kan jo bare skrive om ett tema hver, og dele opp et tema. For eksempel hvis noen skriver om e-postmarkedsføring, så er det jo ekstremt mange undertemaer. Så man kan jo delegere ting også. Jeg har et spørsmål. Bare så kjapt. Kunne vi skrive blogginnlegg om fra denne forelesningen også? Ja. Ja. Ja, ok. Jeg vet ikke om studentassistentene vet det, men da må dere bare huske å si fra at det er greit. Målet er jo at dere skal lære mest mulig. Og det å skrive sammendrag for ledelsen, det er noe alle kommer til antageligvis å måtte gjøre når de kommer ut i jobb. Så. Er det sprøtt? Ja, da får dere ha riktig god helg, og husk å rapportere i morgen. Det kommer en melding fra Basecamp, og husk at det går an å melde seg av, så at man slipper å få alle disse her varslingene fra Basecamp, for det vet jeg at kan være litt irriterende. Det går
går an å administrere sine egne innstillinger. Da får dere ha en riktig god helg. Lykke med det. Lykke med det. Takk. Ha det. Ha det.